Hvis vi klarer å nå 100.000 subscribers i løpet av neste 3-4 uker, så skal jeg love en giveaway som det lukter svidd av. Er vi i gang med 100K spesial fra huset på toppen av Byåsen. Utsikten, Nidarosdomen, Tyholttårnet, ser inn til Værnes, litt sjø, det meste. Og som sagt, 100K det jo en spesiell anledning. Vi har jo rundet det vi hadde som mål om. Nå målet 200.000, så nå går vi for det. Men vi lovte jo en giveaway. Og giveawayen er... Dette har jeg aldri gjort før. Jeg en sånn som bruker å ta vare på startnummerene mine, for at jeg synes det artig å ha dem og kunne se tilbake på. Og jeg har tatt vare på liksom skidressene fra hvert VM og OL og så videre. Men nå så er jo 100K en spesiell dag. Så i den anledning så har jeg tenkt å gi bort 6 ting, tror jeg. Om jeg teller riktig. Vi starter med, jeg skal gi bort denne, akkurat denne lua. Har jeg vunnet sikkert 5-10 verdenscuprenner, pluss VM. Jeg mener at jeg gikk med den i Tour de Ski, og jeg gikk med den i VM. Når jeg går med lua da, så den her er blitt brukt. Her, VM-dressen fra i år. Her den her, vant jeg et individuelt sprintgull i. Her er sprintdressen fra i år. Så den her skal gis bort. Her har vi siste skirenn i år, verdenscupseier, gul nummer. Her har jeg ikke gitt bort til nesten noen som helst, så her er et spesielt startnummer, og det er min, ja, det er gult nummer. Og så har vi da handskene. Jeg vant, jeg vet at de ser nye ut, ser ganske nye ut, men de er brukt. Og det var de her jeg gikk, jeg vil åpne et par handskene spesielt til VM. Så her han her gikk jeg VM-sprinten på. Så her har vi 2-3 ting jeg har vunnet individuelt VM-gull med. Og ikke nok med det, men vi må jo ha briller jeg vant VM-gull med også. Så her har vi rutebilene. Du ser til og med at de er litt sliten etter VM-gullet. Så her han her vant jeg VM-gull med. Her han skal vi gi bort. Og så skal jeg springe og hente den siste tingen. Og da må du gi meg 1 sekund. Og skiskoen jeg gikk VM-finalen med. Eller skirengene jeg gikk. Etter VM så gikk jeg alle skirengene med dem her. Jeg startet med dem i NM. Det gikk ikke så bra. Men jeg gikk med dem i VM, og gikk med dem, lukter surt, så det beklager jeg, så det er ikke sikkert noen som vil ha dem, jeg vet ikke. Men jeg gir dem bort, og så får dem som får dem enten være glad for dem eller hva som helst, men her er egentlig det som skal gis bort. Skisko, briller, handsker, startnummer, alt fra min beste sesong som skiløper. Så både skidressen, handskene, lua, brillene og skiskoen har vunnet ganske mye skirenn. Så det skal gis bort, og vi deler ut til, det er bare å kommentere under på videoen her, og så skal vi trekke en vinner. Det er jo tross alt på YouTube vi har fått 100.000, og det er der vi skal trekke vinneren. Er det noe spesielt når vi skal kommentere? Nei, dere trenger ikke å kommentere noe spesielt. Dere, jeg kunne ha fått dere til å kommentere alt mulig rart, men jeg tenker at vi gjør det enkelt. Det er bare å legge igjen en kommentar, bare skriv, jeg kan skrive hvorfor du har lyst på det, eller... Bare skriv et eller annet, det er ikke... Eller skriv noe hyggelig om vloggen, eller om noe dere vil se. Vet du hva? Nå har jeg. For å være med i trekningen av denne, så må du skrive en fin ting om meg, Ola.
Det er en fin ting om vloggen, så er vi strålende fornøyd. Da kan jeg kanskje gi at det er større sjanse for at du vinner, jeg vet ikke. Men det skal trekkes. Det skal trekkes. Og det her skal trekkes. Så en er så heldig å få skidressen, en for lua, en for handskene, brillene, startnummer og skisko. Så jeg håper at den giveawayen her er noe som dere liker. Jeg har ikke gitt bort noen sånne her ting tidligere. Dette er sånn som jeg har... egentlig vært ganske flink til å ta vare på, så det her er spesielt. Det er ikke nesten ingen som har det, så alt er brukt. Beklager hvis det lukter, men jeg tror det er vasket en gang, helt sikkert. Men, en gang. Det er nok vasket en gang, men det vet jeg ikke, skoene ikke er vasket. Så det, og dermed tror jeg vi bare avslutter denne 100K-spesialen, fordi at dere nå har jo fått sett litt av hvor fantastisk de siste årene har vært. Så med det så vil jeg bare takke for 100 000 følgere, og takk for at dere følger med på vloggen. Vi setter enormt pris på det. Og så går vi for 200 000 nå. Så da er det bare å jobbe på. Og dermed begynner jeg kanskje Ola å filme i 4K. Nei da. Men nok om det. Her er premien som dere kan vinne. Og takk for 100 000. La oss... bare nyt det som har skjedd. For det har skjedd. Og takk for uka her. Vi ses om ja, 3 dager. Torsdag, fredag, lørdag, søndag. 4 dager. Vi ses om 4 dager.